Hvert år dør flere hundre tusen mennesker på grunn av antibiotikaresistente bakterier. Det vil vi gjøre noe med. Jeg heter Maria, jeg er forsker innen molekylær mikrobiologi, og i dag skal dere få være med meg på lab. Her har vi to skåler hvor det vokser bakterier. I disse hvite diskene er det antibiotika, og her ser du hvordan bakteriene dør. De klarer ikke vokse i nærheten av denne antibiotikadisken. Mens denne, her overlever de, her klarer de å vokse helt inntil disken. Disse er altså resistente mot den antibiotikaen. I vår forskningsgruppe jobber vi med å prøve å forstå hvorfor disse overlever, men disse dør. Jo mer vi forstår av hvordan dette fungerer, jo sterkere står vi i kampen mot antibiotikaresistens. Vi har studert DNA-et til disse bakteriene, og så har vi funnet ut at den resistente bakterien hadde et ekstra gen som den sensitive bakterien ikke hadde. Så vi tror at det er dette genet som er med på å gjøre bakteriene resistente. For å finne ut om dette er riktig, har vi brukt genmodifisering. Vi har rett og slett kopiert det genet fra den resistente bakterien, og så har vi overført det til den sensitive bakterien, altså den som ikke tålte antibiotika. Så det vi lurer på nå er om disse nå vil bli resistente. Bakteriene er veldig små, så for å se hva som faktisk foregår, må vi gå til mikroskopet. Nå skal vi ta en titt på den sensitive bakterien. Det er de her som vi har farvet grønt. De svarte bakteriene du ser her, det er der vi har satt inn det ekstra genet, det vi tror bidrar til resistens. Og nå skal vi tilsette antibiotika, og så skal vi se hva som skjer. Det vi ser her er at de grønne bakteriene ikke klarer å vokse når vi tilsetter antibiotika, mens de svarte mutantene vokser helt fint. Det betyr at de har blitt resistente og bekrefter teorien vår om at dette genet bidrar til resistens. Det vi er interessert i da er å prøve å forstå hvordan dette genet virker. Jo mer vi forstår om hvordan antibiotikaresistens foregår på cellenivå, jo bedre rustet er vi til å finne nye måter å ta knekken på bakteriene på. Antibiotikaresistens er et alvorlig helseproblem, og jeg synes det er veldig gøy å få være med på å prøve å finne en løsning på dette problemet.